Frokosten min i dag er igjen to knekkebrød med Philadelphia-ost. Det her er en grønn variant som vi kjøpte i Sverige, så det er noen urter og krydder og noen greier. Og så har jeg et glass med Innocent Apelsinjuice. I går så tok jeg på meg neglelakk, og da har jeg tatt på meg Sally Hansen Miracle Gel i fargen 650. Og så har du da gel topcoaten oppå. Så jeg vet at det ikke er mine faste L'Oreal, men jeg har de her også som jeg er veldig glad i, så jeg tenkte at jeg skulle ta på meg den. Og det er, jeg husker faktisk ikke om jeg har brukt den fargen her før, eller om den er helt ny. Men jeg synes den var veldig, veldig fin. Vinterjakka i går, jeg, for jeg fant ut at den er... Ja, hvis jeg har tatt på meg jakke jeg til og med. Ja, like greit egentlig. Ja, det er ikke noe vits å gå og fryse på tullet. Så du jobber, hvor lenge jobber du i dag da? Ja, i dag jobber jeg bare til tre. Åh, ja da. Så, da. Jeg skulle egentlig jobbe kvelden i dag, men så er Monica fortsatt syk, så da jobber jeg dagen i stedet. Når kommer du hjem da, eller? Ja da, Guru er ferdig tre på jobb i dag også. Åh, ja, det har gjort det. Så akkurat den har vi timet bra. Ja, det var fint. Nå skal det jo bli forbudt å parkere oppå her nå. Åja, ja. Jeg synes egentlig det har vært litt rart at det har vært lov. Ja, så det blir så... Før også, ja da, men... Jeg snakker om noen sykkelbane og greier her. Ja, ok, ja. Men samtidig da, så blir det liksom sånn, hvor skal de som bor her parkere en? Ja, de sier at de har plass inni... Ok, så det er plass inni ja, gårdene? Ja, inni gårdene sine. Ja. Så lenge det er det, så er det jo, da er det jo egentlig ikke noe problem. Nei, biler er noe annet. Ja. Siden han har kjørt inn i vinduet deres, men det ja, nei, ble mye mer bra. Heldigvis er det ikke vårt vindu. God dag. Nå er klokka tre, jeg er ferdig på jobb. Kjæresten min kommer hjem i dag. Yay! Så jeg skal til han nå etterpå. Jeg skal være hjemme og dusje litt og ordne meg. Og, eller det er et par timer til jeg skal være der. Så må jeg vaske uniformen min. Og sånne ting. Gleder meg stort. Vi skulle jo også egentlig filme sammen med en annen YouTuber i dag, men hun måtte jobbe litt ekstra, så hun rakk ikke å komme i dag, så da skal vi ta det til uka. Men det blir hyggelig. Jeg må også... Sånn, ja. Satte på det pipinga. Jeg må også jobbe med monologen min de neste dagene, og pugge replikker. Hjertet mitt begynner å kjenne at jeg er veldig spent, for å si det sånn. Nå kommer Pia. Hello! Oh, Pia, jeg er ferdig på lykkeoppdrag. Yes! Jeg glemte helt i går å snakke om startkurset, og når jeg satt og redigerte vloggen og kom på det, så var jeg så trøtt at jeg orket ikke tanken på å filme det igjen. Så jeg sa jo fra til dere at jeg skulle snakke om det i dag. Vi har ikke mange startkurs igjen, faktisk. Vi har to uker til, så altså to kurs til. Noe som egentlig er litt sånn vilt å tenke på, for å være helt ærlig. For det har gått så sykt fort, og når jeg liksom begynte på startkurs og tenkte, åh, det er 10 uker, liksom, så ja, nei. Jeg hadde sånn på inntrykk av at det kom til å føles så mye lengre ut, og nå så er vi snart ferdig. Det er 2 uker igjen. Skummelt, for å være helt ærlig. Men i går så snakket vi om det å sette egne grenser, og det var liksom på en måte første delen av kurset. Og det går liksom på det å... Veldig ofte så er vi ja-mennesker, noe som vil si at vi sier ja til alle. Vi sier ja, liksom... Ja, vi er ikke noe flinke til å si nei, da.
Og det å på en måte lære seg å sette noen grenser er litt viktig når man skal gjennom det vi skal gjennom nå. Og det er ikke snakk om, man sier liksom det at man må være litt egoistisk da, og tenke mye på seg selv i en sånn prosess. Og på en måte så er det ikke egoistisk fordi at man må tenke på seg selv innimellom også. Men det går på det å sette grenser da med at man må på en måte kunne si det at ja, jeg kan gjerne komme i selskapet, men jeg kommer ikke til å spise sånn og sånn, eller bare det å sette noen grenser for seg selv, at liksom, ja, jeg kan godt hjelpe til, men jeg må også sette av tid til meg selv, og jeg må sette av tid til å slappe av hvis det er det jeg trenger, og sånne ting. Så det var det handlet om i førsten. Jeg skal se om jeg tok noen notater som er verdt å nevne. Jeg sitter alltid og skriver en hev på disse møtene. Ja, altså jeg skrev vanskelig å sette grenser for seg selv. Jeg er i en situasjon der jeg må sette grenser for meg selv, men må også sette noen grenser for de rundt meg. Ting kommer til å forandre seg, og det må aksepteres av de rundt meg. Heldigvis er jeg heldig der, både fordi jeg har støttende venner og familie, men også fordi de har vært igjennom det samme med Guro. At jeg er nummer to i rekka da, så våre venner og vår familie vet jo på en måte hva det her vil si nå. Så jeg føler at jeg trenger ikke å forklare dem det, fordi de har jo vært igjennom det med Guro. Så de vet jo hva jeg skal gjennom, de vet hvilke begrensninger det fører med seg. Eller vi hadde også noen burde øvelser, som noen kalte det da, der vi skulle skrive ned fire jeg, vi skulle liksom skrive jeg burde, og så skulle vi fullføre den setningen fire ganger. Og da var det liksom snakk om det at hva føler man at man burde gjøre? Og da skrev jeg at jeg burde gå mer, jeg burde ikke være så streng mot meg selv, jeg burde bli flinkere, og jeg burde jobbe mer. De to og tre på en måte motsier hverandre, for at jeg vet med meg selv at jeg burde ikke være så streng mot meg selv. Samtidig så føler jeg det at jeg burde være flinkere. Jeg burde være flinkere når det gjelder maten. Jeg burde være flinkere når det gjelder å gå. Altså det er sånn, det motsier seg selv litt, men det er sånn jeg føler det. Det er liksom det evige kampen oppi her. Og så skulle man liksom på en måte da velge hvem av de som kanskje var viktigst. Og da valgte jeg det å ikke være så streng mot meg selv. Og så skulle man da skrive det om i en jeg ønsker setning, så det ble da liksom jeg ønsker ikke være så streng mot meg selv. Og så skulle man skrive det over i en jeg vil, så jeg vil ikke være så streng mot meg selv. Og så jeg skal ikke være så streng mot meg selv. Det er jo bare for å få deg til å tenke, det er jo det det går på. Det er jo derfor de vil at vi skal gjøre det, de vil at du skal tenke gjennom disse tingene, og prøve å kanskje sortere ut litt, da er det noe. Altså alle disse jeg burde tingene, er det ting du faktisk burde gjøre, eller er det ting du kan på en måte legge i skuffen til senere, eller be andre om hjelp til, eller noe sånt noe da. Så det var på en måte en, hva skal man kalle det, en tenkeøvelse, kan vel være en grei måte å forklare det på. Siste delen av kurset i går var en litt sånn, hva skal man kalle det, kanskje det vanskeligste delen for de fleste som går gjennom det her, og det er egenomsorg og selvaksept. For det er noe mange av oss sliter med, og når jeg sier oss, så tenker jeg liksom da på de som sliter med overvekt, og som har slitet med overvekt i mange år, så er det veldig mange av oss som ikke aksepterer oss selv, og det er veldig mange av oss som ikke helt klarer det å passe på oss selv, noe som igjen gjør at vi blir ja-mennesker, at vi synes det er lettere å passe på å være der for andre, enn å på en måte gjøre det samme for oss selv. Så, og liksom det å på en måte selve aksepten da, er at det er dette som er meg nå, og det må jeg akseptere. Vi er hele tiden på ute etter å forandre noe ved oss selv, eller på en måte forandring da er alltid en stor ting. Og jeg kan vel ikke akkurat si det at jeg er i nærheten av å liksom akseptere meg selv som jeg er nå. Men jeg håper jo på en måte det at den operasjonen her og det å gå ned i vekt kan være et skritt nærmere å akseptere meg selv i hvert fall. Så det var startkurset i går. Som sagt, to stykker igjen, og det er neste gang skal vi snakke om stress og utfordring i hverdagen. Ja, begge deler, sier jeg bare. Jeg er jo ikke nødvendigvis kanskje kjent for dere, men
blant venner og familie så er jeg jo kjent for å være litt stresset hele tiden. Det er jo en av grunnene som gjorde at jeg fikk migrene. Jeg har, i tillegg til migrene, så har jeg noe som heter stresshodepine, som blir utløst hvis jeg blir veldig stresset, og noe som da igjen gjør at jeg får migreneanfall. Så det er en fin sånn sirkel av ting. Så det skal bli, jeg gleder meg faktisk til neste mandag. Jeg tror det kommer til å bli en bra uke, i hvert fall for meg. Jeg tror jeg nå kommer til å vente til jeg er ferdig med startkurset, før jeg filmer en ny egen video der jeg snakker, og så tar jeg for meg da alle startkursene og snakker om dem i en video. Jeg hadde egentlig tenkt å gjøre det etter svømmingen, men nå er det såpass mange, eller svømmingen var jo forrige uke. Den fikk ikke jeg vært med på grunn av at jeg måtte jobbe, men jeg siden det da var bare tre igjen, så tenkte jeg da kan jeg like så godt vente, og så kan jeg lage en video der jeg snakker om startkurset generelt. Guro har dratt til det, for han skal være, han er jo egentlig på, han har jo ferie nå, og han skal nå være hjemme frem til torsdags morgen. Da reiser han videre igjen. Da skal han på ferie sammen med foreldrene sine. Så Guro, han har bare nå, ja, en og en halv dag eller noe sånt nå sammen før han skal reise og gå igjen. Så jeg tror ikke jeg kommer til å se Guro veldig mye i morgen. Hun må innom her og hente uniformen sin før hun begynner på jobb. Men bortsett fra det så tror jeg ikke jeg kommer til å se henne før på torsdag ettermiddag. Men det er fullt forståelig fordi at jeg skjønner jo veldig godt at hun har lyst til å passe på at hun får den tiden sammen med han når han først er hjemme nå mellom feriene. Så jeg tror de skulle kose seg veldig i morgen. Guro skal jobbe i morgen kveld, vet jeg. Så det blir jo ikke hele dagen i morgen. Jeg skulle egentlig jobbe, men jeg skal jobbe fredag i stedet, så jeg har fri i morgen. Så jeg tenkte jeg skulle høre med mamma om hun hadde lyst til å komme hit og spise middag sammen med meg i morgen. Jeg har jo egentlig også veldig lyst til å farge håret, for jeg har kjøpt hårfarge. Men jeg klarer ikke å gjøre det selv. Jeg hadde klart liksom, jeg hadde ikke fått tilbake, og det blir jo liksom bare tåpelig. Så, men jeg har hørt med Mari om hun kanskje har lyst til å ta seg en tur hit i morgen på dagen. Så kanskje jeg kunne smiska hun med litt lunsj, og så kanskje hun kunne hjelpe meg med å farge håret. Så, for det hadde vært veldig koselig. Hun får nye leiligheten sin på torsdagen, tror jeg det er. Så nå har Mari flyttet til Moss, og det er så utrolig kult. Jeg så også det at Guro har invitert, eller har foreslått at vennengjengen vår skal ha Halloweenfest. Jeg og Guro og Robin snakket om det på lørdagen, så da kan det hende bli Halloweenfest, og det kommer til å bli dritkult! Jeg kan ikke, jeg tror det, altså det er mange, mange år siden vi hadde Halloweenfest. Jeg tror siste gang var, ja, jeg var fortsatt sammen med René, så jeg tror det at det var jo 2008 eller 2009 eller et eller annet. Så det er jo en stund siden. Så det hadde vært dritkult om vi kunne få til det. Så da blir det, da må vi finne kostyme og stasj. Hva skal jeg kle meg som da? Kanskje jeg får noen ideer ut fra bloggserien vår. Guro er jo ikke her, så hun får hilse sammen med, men vi skal gratulere Tia med dagen i dag. Håper du får, eller har hatt, en veldig fin dag. Sånn blir det. Så gratulerer så mye med dagen fra både meg og Guro. Jeg sier natta nå. Jeg har med en veldig sterk leppestift, men det er mest for at jeg fikk noen leppestifter i posten i dag, som jeg har tenkt å lage video på, som jeg har kjøpt fra Makeup Mecca. Og så bare prøvde jeg den ene, for jeg hadde så lyst til å bare se hvordan han var på, for jeg bare svartet den på armen når jeg fikk dem. Men jeg gleder meg veldig til å lage denne videoen her, for jeg synes i hvert fall den fargen her var utrolig fin, og det var et par lovende farger i den samlingen. De hadde et sånt tilbud, så det var 300 kroner, så fikk du 12 matte leppestifter. Så det slo jeg til på. Og da tenkte jeg at jeg skulle lage en video der jeg viser dere alle 12 leppestiftene, men tusen takk for at dere så opp i dag. Jeg er så ufattelig trøtt at jeg takker for meg. Mari kommer på lunsj i morgen, så jeg tenkte jeg skulle prøve å stå opp litt tidlig og så få gjort i stand til det. Men vi ses i morgen, vi. Og så får dere ha en god natt og en fin dag.